Nei, jeg vil ikke spise grønnsakene. Kom igjen, spis grønnsakene. Vær så snill. Det er så lite. Nei, vil ikke! Vil ikke! Nei, det ser ikke så veldig godt ut, men det er veldig godt for kroppen din. Du blir kjempesterk. Kjempesterk. Fem sjokoladebiter. Fem sjokolade etter å spise maten her? Nei, det er ikke aktuelt. Jeg får spise sånn, tror jeg. Fem. Fem! Nei, du får ikke sjokolade etterpå. Nei. Du må spise grønnsakene dine. Nei. Ok, du kan få to sjokoladebiter hvis du spiser det. To sjokoladebiter. Fire. En, to, tre. Fire. En halv en. En halv en. Nei, ikke nok med halve. Nei, nei, nei. Ups. Oi, oi. Ja, hei du, det er meg. Du, jeg sliter skikkelig. Jeg trenger en som er virkelig god til å forhandle her. Ja, det er krise, altså. Det er skikkelig krise. Åh, flott, du kan. Åh, det er bra. Velkommen til Brettspillet Takras. Det her handler ikke om unger, det handler ikke om mat, men det handler om forhandlinger. Spillet heter Hostage Negotiator. Hello! Hostage Negotiator, det er et spill for én spiller. Så, dette er et solospill. Og du tar deg gjennom mange scenarier. Det er du som tar rollen som han skal forhandle om disse terroristerne som har tatt gisler. Det er ikke nødvendigvis terrorister, men det er i hvert fall folk som er i krise. For eksempel Edward Quinn. Han har ingen måte å få tak i medisiner som han trenger til sønnen sin, så han går på desperate veier for å få hjelp. Så han er ikke terrorist, han er bare en veldig bekymret far som sliter med å få hjelp til barnet sitt. Men han gjør noe galt, han tar gisler, og det vil ikke han ha selvfølgelig. Og vi ønsker ikke å drepe han heller, vi ønsker å bare få en fredelig situasjon ut av dette her. Og det er det kortene her foran betyr. Det er måter du kan forhandle med kidnappere, kan vi si. De kortene her, de begynner du med, og de koster alltid null. Og det er på en måte det du kan bruke her. Du ser de hjulene her, viser hvor mye forhandlingskraft du har. Jo mer forhandlingskraft du har fått, jo mer kort, eller dyre kort kan du kjøpe, og flere kort også, kanskje, hvis du kjøper flere av de billige. Men det er fryktelig vanskelig å få det til. Du er veldig, veldig avhengig av å få riktig resultat på terningene. Så, en runde er typisk sånn. Jeg begynner sånn. Det har ikke kommet noe terror enda. Og jeg kan begynne å spille kort. Og da kan jeg spille akkurat de kortene jeg vil. For eksempel det kortet her. Det viser da. Hvis du får to suksesser på terningene, så har du pluss tre forhandlingskraft. Og så videre og så videre. Hvis jeg feiler, så får jeg pluss en forhandlingskraft. Men jeg må slutte med å spille kort videre. For samtalen er slutt. Akkurat nå så står jeg her med mannen min på 2-3-tallet, det vil si jeg har to terninger, så jeg kan trille to terninger. Jeg spiller kort, spiller small talk, og spiller trille kort terninger. Og jeg klarte at jeg skal få to suksesser, det er ganske sjeldent å få. Men da går jeg opp til 3, 1, 2, 3 i forhandlingskraft, og det er bra. Så kan jeg spille flere kort hvis jeg vil, eller jeg kan stoppe. Når jeg stopper, så kan jeg kjøpe kort her, utifra hvor mye forhandlingskraft jeg har. Og det kort som jeg nettopp brukte, det kan jeg ikke kjøpe tilbake igjen før neste runde. For først kjøper jeg, og så går jeg tilbake dit det kommer fra. Så kortene du bruker, de går tilbake her med en gang. Du får ikke bygge opp bunkene dine og bruke om igjen. Nei, du mister dem, og så må du forhandle opp igjen. Så det er veldig vanskelig å få tak i nye kort, særlig kort du har lyst på. Men som det er 8 kortet her, det er veldig dyrt. Men det har også veldig god effekt med at du kan faktisk drepe han kidnapperen her. Ikke så veldig ønskelig i disse scenarioene her. Men rent spillmessig så kan du akkurat gjøre det. Etter å ha brukt min forhandlingskraft, så går jeg til terrorfasen. Og det er en bunke her, som består av 10 røde kort, og et siste kort. Hvis jeg ikke har klart scenarioet innen det kortet her, når det er fullført, så taper jeg scenarioet, og da stikker han av. Så, hvis nu kortet først, sånn. Det betyr at en gissel dør, sånn. Og hvis det er noen ukjente ønsker fra kidnapperen, så ligger de her, de er ukjente for meg. Så går han opp et hakk i trussel i tillegg. Og det liker jeg ikke. Jo mer trussel jeg har, jo større sjanse for at noen gisler dør, og jeg får mindre terninger å røte med. Så det er ikke bra. Jeg ønsker å få vite hva hans ønske er. Jeg vet jo hva det er, for det er på ett kort, men ellers så stokker du flere kort, sånn som her. Da har du tre kort som du stokker, og du vet ikke hva hans hovedønske er for noe. Og i tillegg så har du et sånn rømningsønske. Det kan være helikopter og buss og sånt nå, du vet det heller ikke, for jeg stokker det også. Og det ligger da her. Men han har faktisk ikke escape demand, for det er Edward Quinns. Det er forskjellige scenarier per gisseltager. Men, da er det ferdig.
Og da kan jeg begynne med en ny runde. Da tar vi de kortene her på hånd og spiller videre. Og sånn går det inntil enten den er tom, eller jeg har drept han her, og jeg må redde. Det må ikke være flere gisler igjen her. Det må enten være døde eller redda, og vi har reddet minst halvparten av de som er her. Forhåpentligvis kan jeg fange han. Og det gjør jeg ved å redde alle gislene først, og så prøver jeg å gå inn igjen og ta han til fange. Det er den beste måten å gjøre det på, sånn rent tematisk i hvert fall. Og helst ikke få noen gisler som dør. Det er ikke så greit. Og det er spillet. Det som er greia med spillet her, er at alt avhenger av terningene. Absolutt alt. Du kan ha den beste strategien du vil, men hvis du triller feil på disse, så går det galt uansett. Og du kan merke at noen spill så klarer du alt, og det føles som en skikkelig prestasjon. Mens andre ganger så triller du feil, triller feil, triller feil, alt går på dass, og så er det ingenting feil du har gjort. Det er bare disse som sier at nei, det går ikke. Allikevel så synes jeg spillet er interessant. Det er artig å gå gjennom de forskjellige handlingene, og det er artig å prøve å leve seg inn litt, og så tenke litt på han. Så hvis du klarer det, så kan spillet gi deg litt litt mer smak. For jeg synes spillet det selv er ganske greit. Det er bare synd at det er så avhengig av resultat på terningene. Så hvis du klarer å få et sånn balansert spill hvor terningene er litt med deg og litt imot deg etter tider, så kan du ha en gøy opplevelse med spillet her. Så det er en liten sjanse å ta. Totalmessig sett, så synes jeg spillet er greit. Jeg synes jeg kan godt spille det alltid, men jeg sliter litt med at terningene er så bestemmende som det er. Men der har du i hvert fall det min konklusjon. Hostage Negotiator. Ok, greit spill, men ikke fantastisk. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspillen Takas. Jeg håper å se deg i neste episode. Og inntil da, spis grønnsakene dine.